Aggressivt til hver tid. 30 til hodet, 80 til kroppen. Super klar? Ja. Støtt kløts. Takk. Bare buksa. Bare buksa. Der, ja! Det er noe! Hvem er det? Hvem er det? Bra! Ta benet. Der! Fria! Kjør på! Hvem er det? Visste! Bra! Bra, Anne! Bra! Bra, Anne! Der! Bare buksa! Bare buksa! Bare buksa! Kom igjen, Kristin! Kom! Bare buksa! Bra! Gå fram! Hva ser du nå? Jeg er Marie! Jeg er ikke fint! Kne! Der! Bra, kne! Kne igjen! Kne! Kom igjen, Kristin! Kom igjen! Kom igjen! Kristin! Det er bra! Kne! Kne! Gå opp! Opp! Bakken! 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 Bra! Bra! Bra snart! Bakk av til! Catch it, Mike! Jep, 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 jep! Det her, ikke sant? Kontra, kontra på en gang. Boom! Kontra! Kontra med spark! Der! Bra! Kvar! Kne! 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 Bra! Kom igjen, Kristin! Bakka, bakka, bakka! Bakka, lugn! Det er annars. Der, der, spark. Bare buksa, bare buksa. Så vel litt, for mye, vel litt. Bare buksa, Mar. Bra! Og så... Tia! Gå det, Tia! Bra, men, fortsatt! Bra, far! Bra! Bra, Kne, bra! Fortsett, fortsett, fortsett. Ta ned den, ta ned. Ta ned den, ta ned. Bra! Kom igjen, Kristin! Bra! Bra! Kom igjen! Gå fram! Gå fram! Nå kan du gå fram! Hold det der! Spark! Kne! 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 Jeg satt kne! Der! Exakt! Kne igjen! Kne igjen! Der! Kom igjen, Kristin! Kne! Nei! Kne! Bra! Fortsett! Fortsett! Slepp ut til henne! Slepp ut til henne! Kom igjen! Der! Bare buksa! Bra! Bare buksa! Boom! Boom! Og så spark! Hva? Og så kne! Kne! Kom og kne nu! Der! Nå er jeg til den! Ja! Nå tenner jeg det! Ja! Stay away! Oi! Ha bra! Bakken er din! Bakken er din! Bakken er din! Bra! Andas! Høyste! Andas! Kom igjen! Bra fotroll! Andas! Få kne opp under magen nå! Få pressa litt! Kom igjen, Kristin! Der, ta bort hennes arm. Bra! Bra, Mari! Der, andas! Andas! Bra! Kom igjen, Mari! Bra, du har henne! Du har henne! Bra, Kristin! Litt for tre, kom igjen! Kom igjen, Kristin! Bra! Bra, Ufo! Bare buksa nå! Bare! Her! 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 Kne! Kne! Der ja! Der! Der! Kom igjen, Kristin! Ta ned! Ta ned! Ta ned henne! Hold da opp! Kom igjen! Ta ned henne! Kom igjen, Kristin! Andas! Kom igjen! Kontroll! Bare buksa! Opp med garden, Kristin! Der! Og så kommer du med spark! Der! Høy spark! Høy spark vil jeg se! Høy spark! Kom igjen, Kristin! Der! Kom igjen! Bra! Inga problem, Ari! Kom igjen! Kom igjen! Spenn litt! Håll litt! Kom igjen! Bare buksa i stedet! Der, kne! Du, kontra! Der, kne! Gå inn! Gå inn!
Oi, oi! Knä! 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 Bra, Kristin! Knä! Där! Bra! Kom igjen, har du! Kom igjen! Kom igjen! Øpp nu!
riktig! Kom igjen, Kristian! Det ble en enstemmig dommer. Og seieren gikk til Mari Nordå!